Denne trenden har tatt av i USA. Flere steder er det nå så kaldt at kokende vann fryser. Dette har utviklet seg til en utfordring i sosiale medier kalt Boiling Water Challenge. Men rådet fra ekspertene er, ikke prøv dette hjemme. I løpet av de siste ukene har 8 mennesker blitt sendt til sykehus for brannskader etter at de har deltatt i utfordringen. Lege Jeff Schneider sier til CNN at det er en dårlig idé å ha bar hud i minusgrader. Enda verre er det å få vann på den bare huden. Det kan øke risikoen for frostskader, sier han.